I mer enn 10 år har Lofokraft bygd nytt linjenett gjennom Lofoten. 2021 blir et historisk år. Da står den nye linja fra Kvitfossen til Solbjørn ferdig. Akkurat her, midt i Gimsøstraumen, går sjøkabelen som er et av de viktigste tiltakene vi har gjort for å sikre strømforsyninga videre vestover i Lofoten. Tidligere gikk begge hovedlinjene til Vest-Lofoten over Gimsøya og gjennom Grunstad-området. Dette området er erfaringsmessig veldig utsatt for is, stein og snøras, og ofte salting og ising. Sjøkabelen mellom Kleppstad og Valberg og den nye linja videre innover Vestågøya gjør at vi nå slipper å ha begge hovedlinjene gjennom dette området. Blant annet har Vest-Lofoten vært strømløs sammenhengende i mange dager på 90-tallet pga. at begge hovedlinjene ble brutt ned av is. Vi har i år unngått lengre avbrudd i Vest-Lofoten da begge de gamle linjene falt ned pga. ising i vinter. Og nå i høst har vi igjen hatt utfall på de gamle linjene pga. salting i slutten av september. Dette viser hvor viktig den nye sjøkabelen og omleggingen av traseen er. Lofokrafts investeringsløft begynte i 2008 og vil være ferdig sommeren 2021. Hele regionalnettet, hovedforsyninga i Lofoten, bygges nytt. Nye linjer, nye kabler i bakken og sjøen, kraftigere master og nye trafostasjoner skal sikre framtidig strømforsyning. I 2022 vil også de gamle anleggene, linjen og masten være revet og fjernet. Den nye linja er konstruert for å minske risikoen for strømbrudd og for å tåle fremtiden sitt ekstremvær. Dette er investering for de neste 50 år. Næringslivet og innbyggerne i Lofoten kommer til å bruke mer strøm i årene som kommer. Vårt samfunnsoppdrag er å trygge hverdagen og investere i fremtiden.